Ja, hei, det er Lars Monum, sender i naturen. I dag, vet du, har jeg tatt en fri, for jeg har fri, det er fredag. Og her ligger og speiler seg Østmarkas største, noen vil si vakreste vann. Børtevannet. Her, her nede på bålplassen, nedenfor Bøbelstad. Fått med meg en gammel kompis, han sitter her og leker seg med saga mi. Prøver å få den til å frisportsaga. Vi brenner bål, koker kaffe. Og tar en øl uten alkohol. Det er fredag, så da drikker vi ikke annet enn alkoholfritt. Ja, det er Lars Monum. Vi snakkes.